Endelig er vi i gang med jakten på Østlandets kuleste hund. Det har vært en ganske lang, veldig spennende, veldig vanskelig, men veldig underholdende prosess å finne fram til den lille gjengen vi har nå. Stopp. Det blir 6 programmer fremover med 200 hvert program, og dere må stemme fram den hunden dere syns skal komme til semifinalen for Østlandets kuleste hund. Til slutt så sitter vi igjen med en hund som både er fantastisk, kul, underholdende, charmerende, absolutt alt, og får den evige titelen Østlandets kuleste hund. Andre. Å, du var så, å, takk for komplimentet. Du har vært med på Paradise Hotel, han. Han er sånn selv 110%. Flipp. Flipp. Her pleier vi å trene triks, gjeting og litt søk og litt forskjellig, da. Venstre. Der. Høy. Det er sommer, sol, varmt, klamt i solbyen Sarpsborg, og vi skal møte radarparet Timmy og Caroline. Spinn. Bra. Sitt. Snakke. Ja. Men hei. Hei. Er det Caroline? Ja. Og Timmy? Og Timmy. Hei, Anne-Line heter jeg. Hei. Hallo, så fin du var. Så koselig å få komme hit. Ja. Hei, du var vakker! Timmy. Du var vakker! Han er ikke kamerasky, han. Nei, han er veldig glad i kamera. Ja. Du kler kamera også. Sitt. Bra, flink ut. Grab. Andre. Bra, flink ut. Å, du var så... Å, takk for komplimentet. Ha. Det er en elskelig hund. Ja, veldig. Han elsker alle. Han er så glad i folk, ringer du. Han er så glad i folk. Veldig lykkelig og veldig flink. Ja, han er skikkelig sånn happy-go-lucky fyr. Altså. Ja, han er så deilig fyr å bo med. Ja, veldig deilig. Han er alltid fornøyd når han våkner klokka 5 om morgenen og vil ut. Så. Ja, ikke sant. Er du like fornøyd klokka 5 om morgenen og skal ut? Nei, ikke så veldig. Vi øver på å sove lenger, ikke sant? Det. Ja, flink ut. Men du har jo lært han mye allerede. Det er mye han kan. Ja, han kan en del allerede. Ja. Det gjør han. Målet er at vi skal prøve å være med på noe agility eller noe sånt. Da. Ja, dere vil det. Spinn. Spinn. Bra, sitt. Snakke. Snakke. Ja. Du lurer på å bruke den i agility. Mm-hmm. Har du trent det før? Nei. Nei? Så gøy. Ja. Vi har bare prøvd litt sånne stiger og litt sånne småting allerede. Litt sånn dumpehusker og sånn. Ja. Og han gjør foreløpig som jeg sier, så det er jo bra. Men om han gjør det hele tiden, det får vi bare se. Det er veldig lyst til å prøve, da. Ja, ja. Han er, ikke, han er uredd, hvertfall. Han er... Ikke uredd, men han gjør som regel som det jeg sier, så da er jeg fornøyd. Veldig godt utgangspunkt. Ja. Ligg. Bang! Bra! Sånn, ja, flink ut. Selfie! Bra, flink ut. Bra. Sitt. Her, sitt. Takk. Flink ut. Fiskesøs. Hvorfor fikk dere hunden nå? Nei, det var vel egentlig bare fordi vi følte at noe manglet. Måtte ha et sånt tilskudd til familien. Mm. Og så vil jeg ikke si den typiske korona-greia som Marle sier. Fikk hunden i korona-tida. Du kjørte jo fiske etter den. Ja. men vi har snakket om hunden en stund, og jeg har snakket om hunden ganske lenge. Og så ble det litt sånn at, nei, nå gjør vi det. Nå kjøper vi en hund. Hvorfor navnet? Egentlig skulle han hete Timian. Ja. Fordi jeg har de to kattene jeg har. Den ene heter Rucola. Og den andre heter Kokos. Og så prøver jeg å være sånn veldig flink og ikke spise så mye kjøtt. Og nesten være litt sånn vegetarianer. Ja. Og da tenkte vi sånn, da må han ha en sånn spiselig navn. Ja. Og så fikk vi den, og så bare... Jeg er ikke noe Timian. Så han var ikke noe Timian, så vi måtte gjøre om. Og da var det sånn, vi hadde ventet oss litt til Timian, så det ble det Timmy i stedet. Ja. Så det ble bare Timmy. Veldig bra. Ja, og en av de første gangene jeg hadde han med til veterinæren, så sa hun sånn, speida liksom området for hunder, og så sier hun, der er Timmy, ikke sant? Ja, det stemmer. Det er Timmy. Så jeg har sjelden møtt en hund som passer navnet sitt så godt som det Timmy gjør, så det var gøy. Skulle nesten prøvd å få katta til å sitte borti der. Bli.
Sitt. Bra. Du får gressklipperen der. Ja, hun satt da. Du gjorde det med en gang, og jeg bare, oi. Å, yes. Se på de. Han bare, hva fikk du som ikke jeg fikk? Ja, de har sånn love-hate relationship. Mm. Hvorfor er Timmy Østlandets kuleste? Han bare er seg selv. Og i de her være seg selv 110% tidene, så passer han perfekt inn i de tidene der. Kunne vært med på Paradise Hotel, han. Han er seg selv 110%. Snakke! Bra! Vi er i Hurdal, midt i norsk folkeeventyr Smørøye, og vi skal møte Lexi og Nicoline, et veldig spesielt par. Og her står de parat. Ja. Nicoline og fokuserte Lexi. Mm. Så hyggelig. Takk for at vi får komme. Det er veldig stas å være med. Vi er på toppen av folkeeventyret og skal se noen triks. Det er her dere pleier å trene. Ja. Her pleier vi å trene triks, gjeting og litt søk og litt forskjellig da. Back. Rebound. Yes, rebound. Hun er en hund som har veldig mye motor. Veldig lærevillig, så hun kan jo opp mot 100 kommandoer. Men hvem lærer av de triksene? Det er jo jeg da. Det er jo deg. Ja. Jeg synes du virker veldig ung. Ja, jeg er jo 19. Du er 19 år. Og når du fikk Lexi, så var du? 15. Det kjøpte jeg med konfirmasjonspengene mine da. Rundt. Men du hadde ønsket deg hund lenge og ikke hatt hund? Ja, det stemmer. Så da var det jo en del folk som ikke anbefalte Border Collie som første rase, siden vi ikke hadde hatt hund før. Nei, ikke sant. Men så, jeg hadde jo forelsket meg ganske mye i den rasen da. Ja. Så jeg var jo veldig interessert i å trene og sånn, og ganske sikker på at jeg kunne gi en hund det den trengte da. Lexi, to. Hinke. Vi har jo også bursdag på samme dag da. Er det sant? Dere har et ekstra bånd der. Ja. Det visste vi jo ikke før vi hadde vært og så på henne. Nei. Så det var jo ganske sånn... Ja. Det var litt kjennebestemt, kanskje. Ja. Det føles litt sånn... Fortstå! Bra! Sitt! Bamse! Yes! Bra! Jeg har så lyst på Border Collie igjen, da. Jeg bare lurer på hvordan vet du hva du skal trene til? Finner du på selv, eller er det kjente triks dette? Det er jo litt jeg kommer på selv, men jeg har jo noen jeg har inspirasjon fra da. Ja. Så... Ja, for hvor har du lært det, tenker jeg? Hvordan kommer du på det? Hvordan jeg skal lære inn, tenker du? Ja. Det er ikke bare å be deg gjøre det. Nei. Det er jo gradvis å få det jeg vil ha da. Ja. Det er jo mye trening. Ja. Så er det jo, varierer jo veldig fra triks til triks. Sånn som når hun går på hendene, da. Ja, for den måtte jeg leve hver gang. Back. Spider. Yeah. Diktig. Og ikke er du proff heller? Nei. Blir du det snart? Har du noen ambisjoner om videre, eller? Ja, jeg har veldig lyst til å utdanne meg som hundetrener, da. Ja. Og studere hundeadferd og litt sånn, da. Jeg har en veldig stor interesse for det. Da kjøper jeg meg valp, og så sender jeg til Nicoline. Det er jo rein idyll, dette. Jeg har kjempelyst til å flytte fra Sagene. Det er flere dyr. Jeg ser både hunder og hester og sauer og i det hele tatt. Har de vært her alltid, eller kom de etter Lexi? Sauene, de fikk jeg jo til jul. Fordi noen ønsker seg iPhone til jul, og du ønsket deg sau. Ja, det var jo det vi ønsket oss, siden vi hadde ikke noe mulighet for gjetetrening i nærheten. Det var ikke så stort gjetemiljø i området, så da var det veldig greit å få sau til jul. Da. Så etter det så har det blitt veldig mye trening på gjeting. Venstre, der. Høy! Der! Så kul! Høy! Går an å ta en sånn innhenting. Der! Fint! I dine ord, hvorfor er Lexi Østlandets kuleste hund? Hun gjør alltid sitt beste og tar alle utfordringer på strak labb, kan man si. Det er veldig sånn følsom på hvordan jeg gjør det. Da. Så hvis jeg er stresset eller lei meg, eller sånn, så er jeg opp. Skriper opp i fang og legger hodet på brystet. Da. Ja, så fint. Så, ja. Flink! Opp! Åh, se flink! Så fint.
Hvis du ble like imponert som meg, så synes jeg det er kjempefint hvis du og dine og hele familien, hele nabolaget, stemmer. Når alle hunder er vist og alle stemmer er telt opp, så skal vi kåre vinneren som får den gjeve titelen Østlandets kuleste hund. Du stemmer ved å sende sms til 2300 med kodeord hund, mellomrom, din favoritt. 7 for Timmy, eller 8 for Lexi. Jeg vil bare si siste ting, og det er at det har vært veldig vanskelig å velge ut blant utrolig mange fine innsendte. Så tusen hjertelig takk for alle de fantastiske bidragene som kommet inn, og vit at vi har kost oss veldig. Og dere er helt fantastiske og utrolig kule alle sammen. Vi ses neste uke!